Jeg har altså tenkt å holde en kort introduksjon til nordnorsk skeiv historie. Men jeg må understreke da at det er veldig lite vi vet om nordnorsk skeiv historie. Så jeg skal prøve å lose dere gjennom det litt vi vet. Og jeg skal altså legge vekt på å trekke noen linjer bakover historien, lenger bakover historien, og så skal panelet vårt da få snakke om den nyere historien fra 70-tallet og fremover. Vi vet nesten ingenting om den skeive historien i nord, om vi går riktig langt tilbake i tid. Vi vet for eksempel veldig lite om hvordan ikke-normative kjønnsuttrykk og seksualiteter ble forstått i tradisjonelle samiske samfunn, og heller ikke så veldig mye om hvordan det ble forstått i norrøne samfunn. Men det vi vet er at når kristendommen kom til landet, så fikk man også et mye strengere forbud mot sex mellom personer av samme kjønn. Og dette kalte man etter hvert for sodomi. Altså sex mellom personer av samme kjønn ble omfattet av begrepet sodomi. Og fra 1600-tallet til midten av 1800-tallet så kunne sodomi i prinsippet straffes med dødsstraff. Og sodomien ble oppfattet som en av de aller verste formene for synd, og en av de store svovelpredikantene fra denne tiden, nordlandspresten Petter Dass, han skriver for eksempel om disse sodomittene som noen satans frukter, og ved og skam og nød. Og sodomien ble også kallet den synd som ikke burde nevnes. Og det kan være grunnen til at det finnes så få rettssaker i Norge før 1800-tallet. Selv om det altså formelt sett var forbudt med dødsstraff. Og den første saken der noen ble dømt etter loven fra 1600-tallet, det var på 1840-tallet i Nordland. Og det var oppsiktsvekkende nok en sak om sex mellom kvinner. 3 kvinner i Røde i Nordland ble nå dømt for at seksuell omgang med hverandre. Og hun som ble oppfattet som hovedperson i dette var en kvinne som heter Simonette Wold. Problemet var at retten sleit med hva denne seksuelle omgangen, hvordan denne skulle forstås, i og med at det ikke var skjedd noen penetrasjon. Og disse kvinnene, de sa at det hadde ikke skjedd noen penetrasjon, men de hadde dasket flathund. Og dette hadde de mannlige dommerne store problemer med å forstå. De kunne ikke skjønne at man kunne tilfredsstille kjønnsdriften med denne typen praksis. Og det forteller jo mye om synet på kvinnelig seksualitet på midten av 1800-tallet. En annen interessant trekk ved denne saken er at disse forholdene hadde pågått i flere tiår, og det ble sladret fritt i bygda, og hele 3 etterfølgende sogneprester hadde advart denne Simonette mot at du skulle fortsette dette sitt vederstyggelige samliv. Og da en sambygding hadde foreslått for Simonette at hun måtte slutte å ligge med disse kvinnene og disse tjenestejentene sine, og heller begynne å ha seg med mannen sin, så svarte hun at da kunne man like gjerne heller ta livet av henne. Så det var en slags sånn selvbevissthet i de bildet her også. Men det som er det mest interessante med denne saken er altså at det skulle veldig mye til for at en sak kom opp for retten. Og kanskje betyr det at seksualitet mellom personer av samme kjønn har vært mer utbredt enn det vi har tenkt fra før. Mange saker har sannsynligvis enda opp med bygdesladdere. Det har aldri kommet opp for retten, og dermed har de heller ikke blitt overlevert
til ettertida gjennom detaljerte forhørsprotokoller og så videre, som vi ser i denne saken fra Rødøy. Denne saken altså et unntak da. Og de som vil lese mer om denne saken, de må lese den veldig bra og veldig morsomme masteroppgaver som Tonje Skjoldhammer har skrevet, historiestudent fra Universitetet i Bergen. Når det gjelder seksualitet mellom kvinner, så ble det etter hvert eksplisitt tatt ut av forbudet. Men seksualitet mellom menn fortsatte i prinsippet å være forbudt frem til 1972. I praksis så ble det jo veldig lite brukt, dette forbudet, og dermed så har vi heller ikke så veldig mye kilder som kan vise dette. Så fortielse, bygdesladder og så videre har nok vært viktigere reaksjoner i samfunnet enn straff. Men la oss gå inn på slutten av 1800-tallet. På slutten av 1800-tallet så kom det et nytt ord inn i språket, nemlig homoseksualitet. Og tradisjonelt hadde sex mellom personer av samme kjønn bare vært sett på som noen syndige handlinger. Men nå så begynte en å snakke om at noen mennesker var født sånn, og at de var homoseksuelle. Man begynte altså å forstå det på en biologisk måte. Og det var først legene som begynte å bruke dette ordet i Norge helt på slutten av 1800-tallet, men på begynnelsen av 1900-tallet så begynner det ord å komme inn i språket og inn i avisene. Og her noen av de første gangene jeg ser ordet brukt i nordnorske aviser da. Og da skriver man ikke så mye om ting som skjer her, men man skriver om ting som skjer i Bergen og andre steder i verden da. Homoseksuell skandalen i Bergen og så videre. Men la oss ta en kikk på det siste klippet fra Tromsø Stiftstidende. Her står det da, Tromsø Stiftstidende har snakket opp en sak fra Berlin. Og slik aviser fremstiller historien, så var det en ung pike, som det står, i Berlin, som fikk attest av legen Magnus Hirschfeld på at han var en mann. Så dermed så fikk han skiftet både navn og pass, og ble anerkjent som mann. Altså det kjønnet som han følte seg som. Veldig interessant at man i Tromsø snakker opp denne historien. Magnus Hirschfeld, han var den som hadde funnet opp begrepet transvestitt. Og dette var et begrep som på den tiden omfatter omtrent det vi i dag forstår med en transperson. Altså mye videre enn det vi forstår som transvestitt i dag. Og Hirschfeld, han så altså både transvestitter, altså transpersoner, og homoseksuelle som undergrupper av det han kalte det tredje kjønn. Og i Berlin så hadde han fått myndighetene med på å godkjenne som personer som hadde et annet kjønnsuttrykk. Og det er altså det denne saken i Tromsø Stiftstidende refererer til. Hirschfeld, han var også grunnleggeren av verdenshistoriens første organisasjon for skeive. Det skjedde i 1897, og han argumenterte i tråd med den nye biologiske forståelsen. Altså, når man er født slik, så må man ikke fordømmes og straffes, men aksepteres som en del av det menneskelige naturmangfoldet. Sånn argumenterte han. Og Hirschfeld, han holdt til i Berlin, som var en pulserende og veldig moderne metropol. Denne mannen, derimot, han holdt til i den lille bygda Oksfjordhamn i Nord-Troms. Og det er jo langt fra Berlin til Nord-Troms, og det var enda lenger på denne tiden. Men Alt-Matti Jäger, som var leder og forfatter av Kvensk opphav, han var inspirert av de samme tankene som Hirschfeld. Og han skriver ord i 1924, den første norske romanen, der homoseksualitet er noenlunde sympatisk skildret. Det får vi også en av de første romantiske scenene i norsk litteratur mellom to menn. Den finner sted i en kinosal her i Tromsø. Og det er forbløffende i seg selv at Jäger vågte å gi ut en sånn roman, og det til og med under fullt navn. Og når jeg
pratet om Jeger her for 2 år siden, så fremstilte jeg da dette han hadde gjort i romansform. Altså han hadde skrevet om det i fiksjonsform. Men siden den gang så har jeg kommet til en fantastisk ny opplysning. Og den viser at han tok ordet beint fram i den offentlige debatten. Og dette innlegget fra 1928 i Dagbladet. Han skriver under med fullt navn, og dette må være et av de første homopolitiske initiativene her i landet. Han skriver her at homoseksuelle hører til det 3. kjønn, og at det er medfødt. Han skriver også at straffeparagrafen må vekk. Og jeg vet ikke om dere kan lese det helt til høyre, men der står det da at han sammenligner det da med hekseforfølgelsene. Sånn som man i dag ser på hekseforfølgelsene, sånn vil man i fremtiden se på forbudet mot homoseksualitet. Og det har han jo kanskje fått rett i. En annen nordnorsk forfatter var Borghild Krane, og hun vokste opp her i Storgata 104, der faren drev bakeri. Hun studerte i USA og Oslo og ble lege, og i 1937 så skrev denne boka «Følelsers forvirring», som ble regnet som den første norske lesberomanen. Og skjevlitteratur på denne tiden enda ofte tragisk, og det gjør også bøkene til Jeger og Krane. Men det de gjør, som veldig interessant, at de også gir ordet til noen mer positive stemmer. Og det gjør Krane ved at du gir ordet til den selvbevisste lesbiske kvinnen Randi, som en av hovedpersonene. Og hun sier da blant annet hvorfor skal vi ikke ha krav på noen sosial beskyttelse? Hvorfor skal vi ikke kunne inngå ekteskap og lage hjem for andre? Så i romanene så kan man finne denne typen stemmer på denne tiden. Ja. Det 2 av de litterære pionerene når det gjelder homoseksualitet i Norge kommer fra Nord-Norge. Det sannsynligvis bare en tilfeldighet. Vi vet ellers svært lite om hvordan det var i Nord-Norge, og hvordan det var i Tromsø på denne tiden. Vi har noen få kilder som forteller at Tromsø møtte hverandre rundt noen pissoarer og parker i Tromsø sentrum tilbake til 1930-tallet. Så det har altså vært et miljø i byen, og for eksempel Kenneth Brophy, som ellers er kjent for å være en legende i den bergenske homobevegelsen. Han var her i noen år på midten av 60-tallet, da han gikk på kokk- og stuerskolen. Og da kom man inn i dette miljøet. Så det var et miljø som man kunne finne. Men ellers vet vi veldig lite om det, og det hadde vært utrolig interessant om vi kunne funnet ut mer om det. Så hadde jeg også tenkt å ta en liten kommentar om Dankort Anna her, men det tror jeg vi hopper over, for jeg ser jeg er ferdig å gå over 10 år. Men det som det viktige er jo da at det mulig å finne mer om den skeive historien også før 1970. Kvinnelige par som bodde sammen på landsbygda eller i byene. Sånne historier har vi mange av fra andre deler av landet. Men jeg skulle ønske at vi hadde klart å samle inn noen flere sånne historier i Nord-Norge. Og når det gjelder for eksempel språket, så hadde det vært interessant å sitte nærmere på hvilke skjellsord brukte man. I denne boka om Dankort Anna så ble blant annet begrepet tvitytling brukt da. Men hvordan var det med andre ord som sopa og mannemann og den type ting som vi finner fra resten av landet? Og hvordan ble for eksempel homoseksualitet og kjønnsoverskridelser behandlet i nordnorsk humor? Så det hadde vært utrolig interessant hvis en student eller noen andre kunne sitt nærmere på dette. Og da vi kom frem til 70-tallet, og siden jeg har gått litt over 10 år, så tror jeg egentlig at vi overlater til panelet å fortelle om dette. Skeivt-arkiv har samlet inn litt materiale. Vi har en god del materiale fra 70-tallet og frem til 1990, men vi har lite materiale etter 1990. Vi har lite materiale som gjelder utenfor Tromsø, og vårt håp er at mitt verk kan få samlet inn mer av dette materialet. Og hvis det er noen som sitter her i salen som har materiale, har historier, eller kjenner noen som har det, så ta gjerne kontakt med oss. Men da vil jeg gi over til Bjørn Andrén og til panelet. Ja, takk for det, Runar.